Ok, i denne videoen skal vi lage denne tannbørsten her. Vi skal lage en forenklet versjon av den. Den har mange spennende former, så la oss sette i gang. Det første vi gjør er å uploade 2 bilder. Så starter vi et nytt prosjekt, og vi bruker først den knappen her som heter Form. Gå inn i det lilla brukergrensesnittet. Så skal vi trykke på Canvas og finne bildene vi har lastet inn. Der har vi en om gangen. Begynner med grunnris, og den skal være på planet. Litt større. Og så må jeg passe på at front er fremover, så jeg må snu den også. Det var en, og så tar vi en til, Canvas, og det er side der. På den siden, så må jeg passe på at den er riktig vei, det er den. Neste er å kalibrere canvaset, og da er det høyreklikke på det, og calibrate. Den skal være 192 mm, og det er da herfra, og helt hit, 192. Da skal jeg flytte litt på dem for at det skal ligge riktig. Da bruker jeg Edit Canvas. Så flytter jeg helt til krysset ligger akkurat inne til krysset her. Da ligger canvasen riktig. De er lagt inn i form, så de skal ligge inni der, så de skal ikke ha egne ting her. Og nå skal jeg flytte litt på dem for å gi dem litt bedre plass til der vi skal modellere. Og da må jeg passe på at jeg er inne i form, så jeg dobbeltklikker her. Og så kan jeg trykke på side, og så kan jeg trykke på M for Move. Og så kan jeg flytte den litt bak der, og så kan jeg sammen med den her flytte den litt nedover. Så dette er fordelen med å ha dem inne i den lilla. Da skal vi gå ut av det lilla brukergrensesnittet, Finish Form, og så skal vi begynne å tegne en skisse fra siden her. Ok, så denne skissen, den er hele siden i en skisse, og vi skal gjøre den ganske nøyaktig. Så skal vi bruke den skissen flere ganger i løpet av dette prosjektet. Det å tegne denne skissen her er antageligvis det vanskeligste vi skal gjøre i denne videoen her. Men vi skal gjøre det litt sakte, og så skal vi prøve å gjøre det litt metodisk. Og første vi skal gjøre, det er hver gang vi begynner en ny skisse, så skal den forholde seg til Origo. Her er Origo. Pass på at den snapper der. Nå skal jeg tegne ut skissen, og jeg skal passe bare på hva den snapper til, og hvor den er rett og hvor den er skrå. Og så skal jeg gå inn og bruke dimensions etterpå for å sette opp målene på dette her. Ok, så cirka ut her, cirka opp her. Nå passer jeg på at den ikke snapper rett oppover, men sånn, og der. Og så skal jeg få den til å gå rett ned her. Og da må jeg passe på, ikke sant, at den får en sånn stiplet linje der, så jeg kan trykke der. Det ser flott ut. Nå går jeg over til Dimension Tools. Og da skal den her være 9. Og så skal derfra dit være 87. Videre så skal jeg trykke på Dimension, og trykke på denne linjen og denne linjen, og skrive 70. Ok, så parallellogram. Sånn, litt skjevt inn der, og så skal jeg passe på at den linjen her er nå parallell med den her. Så kan jeg enten sette opp en relation etterpå, eller så kan jeg gå inn og erte linjen litt sånn, og så får jeg passet på da at den snapper på den måten her. Ok, da ser vi det. Den og den er parallelle, og de her er ikke 90 grader. Et parallellogram.
Da var det dimensions for den her, og da trykker jeg det. Den skal være 6,5 millimeter, og nå tar jeg ikke sånn, men sånn, så det er en 31 millimeter der, og så skal vi ha 4 grader vinkel. Da tar jeg den mot den, og da kan jeg skrive 4 grader. Nå er det meste låst her, bortsett fra gradene her, ja. De skal være 80. Ok, da er på en måte den formen låst. Jeg kan ikke vrenge den på en måte, men jeg kan flytte på den i rommet. Sånn som dette. Så nå skal jeg låse det, og da bruker jeg dimension, trykker på den tuppen der, og så linja eller tuppen der, og så kan jeg sette 15 millimeter her. Og så til litt til det, så skal jeg velge hvor langt når jeg stikker utover i rommet, og da trykker jeg de to. Ok, og det her husker vi skal være 192, så da kan jeg skrive 192 minus, og så det tallet. D2. Da blir den 105. Nå ser vi, nå har alt blitt sort, og da er alt låst. Fantastisk. Ok, da skal jeg tegne den lille bakdelen her som holder hodet. Den ligger 1 millimeter over. Begynner cirka her. Noe sånt nå. Og sånn. Rett ned. Innover her. Skal jeg erte den litt der, så den blir parallell. Og opp dit. Og så skal jeg trykke på den, og så trykke parallell. Da er den parallelle. Da skal jeg legge på dimensjonen på dette her. Og det er det, den mot den. Det er 1 millimeter. Og så kan hele den her være 5,5. Ok. Da ser man da at nå er det de her er blå, så de kan flyttes på, og det kan godt være greit. Sånn. Videre skal jeg tegne 2 blend-streker, og da velger jeg den og den. Bruker jeg command for å velge de to. Og så tar jeg blend curve. Der. Sammen med den her, den og den. Blend curve. Da lager den en spline mellom disse her to, som er da tangent mot disse. Og kan dras litt på en måte her. Det er sånn jeg tenkte å lage denne tannbørsten da. Litt nærmere der. Ok. Så ser vi det at den er ikke helt lik som referansen vår, men dette bildet er tatt med litt perspektiv, for det er det alle bilder, så vi må forholde meg mest til på en måte det jeg har målt, og ikke så mye til bildet. Ok, da sier jeg meg egentlig ferdig med denne master-sidesketsjen. Jeg skal bare navngi den. Yes, finish sketch. Og så skal vi tegne noen sketches, en her nede, og så en her, og så en her. Da skal jeg begynne med å lage et plan gjennom her, og et plan gjennom her. Vi begynner med den her. Så jeg velger den streken. Så den streken der. Og så trykker jeg på den som heter Plane at Angle. Da kan jeg skrive 90 grader. 90. Så ser man at den lager et plan gjennom den. Ok, en gang til. Velger den. Plane at Angle. 90 grader. Okay. Et godt råd det er også å gi et navn til alle konstruksjonsplan og skisser i et prosjekt. Så da skal jeg lage en skisse i det øverste planet her. Da går jeg inn i skisse. Som regel så gjør den sånn her. Jeg synes det er litt vanskelig at den gjør det. Så jeg skrudd av den funksjonen. For det første jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal ta den og den. Nå velger jeg de to, og så tar jeg Project. Ok.
Og så ser vi da at da henter den inn den informasjonen inn i den skissen jeg er i nå. Så jeg kan skru av alt annet. Så skal jeg også skru av kanvasene. Så ser vi det at det eneste jeg har i skissen nå, det er de to punktene. Da tar jeg look at igjen. Og så skal vi tegne ut fra disse punktene her. Da skal jeg begynne med å tegne en strek herfra til dit. Den skal jeg gjøre til center point, eller line type, center line. Jeg skal tegne en linje ut her, den skal være 3 mm. Og så tegne en sirkel her. Den skal ikke ha senterpunkt her, men den skal være på linja sånn, og den skal være den skal være 4 mm. Sånn. Og så skal den og den være coincidence. Og så skal derfra til dit med en tangent. Da kan jeg enten velge sånn at den snapper til tangent, eller så kan jeg trykke sånn, den og den, tangent, på måten her. Siste nå, det er mirror, dette objektet, rundt det objektet også. Og når jeg da har fått to blå sånne linjer, så ser det veldig bra ut. Kan jeg også klippe bort den her hvis jeg vil. Da er det finish sketch, og så skal vi se hvordan dette her ble. Der ligger den, ser bra ut det. Da skal jeg tegne profilen i denne skisseplanet, så pass på at du har fått den nederste. Ok, og så inn i skisse. Da kan du må vri litt på viewet, men da er det å trykke på det punktet og det punktet, og så project. Ok. Og nå liker jeg da å gå tilbake til look at. Så hvis jeg nå gjemmer alt unntagen den siste sketsjen, den jeg har jobbet med nå, så ser jeg at det har kun 2 punkter sånn. Det jeg skal gjøre, jeg skal ta en strek som er centerline fra den ene til den andre. Ok. Nå skal jeg lage 2 sirkler på den linjen her. Så da tar jeg sirkel, og så til den her. Og sirkel, og toucher den. Og så, så tenker jeg først relations, og så dimensions. Ok, så nå har de riktig relations, de henger fast i linjen, de henger fast i punktet, men dimensjonen er feil. Det er greit. Så den bakre skal være litt større enn den fremre. Ikke så mye. Og så skal jeg tegne en linje fra den ene til den andre. Derfra til dit. En relations først, og så dimensions. De to. Tangent. Og så kan jeg bruke mirror på den og til den. Da ser alt riktig ut. Hvis jeg nå dimensjonerer den her til 11 og den til 13, så skal det her være riktig. 11, 13. Da blir alt sort. Helt supert. La oss trykke finish sketch og se hvordan dette ser ut. Da skal vi ta en skisse i det planet her nede. Og det første vi vil ha tak i, det er disse 2 punktene her. Det punktet og det punktet. Project. Ok. Så da kan vi igjen ta oss og gjemme alt annet enn det vi jobber på. Og se at vi har begynt da kun med 2 punkter. Okay. Eller jeg skrur på canvas igjen, så er det litt lettere å se hva som skjer. Nå er jeg ikke på andre skisser enn den her. La oss gå på topp, og så skal vi tegne den skissen. Og da er det en strek ut fra punktet her, og så helt opp hit, og så går jeg ut her. Ok. Og så tar jeg en strek her, og den skal være 5,5. Så tar jeg en strek her, cirka til der dette her begynner. Så ut her, og den kan være 7. Og så tar jeg en strek da fra den her til den. Dette er ting jeg har målt da på tannbørsten, ikke sant? Og sånt nå. Og så skal jeg lage en blend surface fra den her og over til den.
Den er ikke sirkulær, den er litt annerledes. Så vi kan jobbe litt med den formen for at den skal se litt mer ut som denne her da. Litt flatere på en måte. Det ser bra ut. Og da gjelder det å velge ytterpunktene her nå. Og mirror. Skal jeg skru av canvas igjen, og skal vi sjekke at den her har blitt blå. Ja. Den her kan jeg egentlig ta over til sånn. Så det er en flate sånn her. Fint. Da kan vi ta finish sketch. Jeg skal vri litt på det, og kan jeg skru på alt sammen igjen, skal vi se hvordan vi ligger an. Ok, da har vi alt av skisser vi trenger for å tegne denne her objektet her. Dette ser jo riktig så bra ut. Da er det på tide å ekstrudere denne formen. Dette går fort, så hold dere fast. Vi begynner med den skaftformen her. Ok, den ekstruder der. Og så i stedet for å velge distance, skal vi ta up to object og der. Da binder jeg den her fast til den første side master, slik at hvis jeg forandrer på den, så forandrer også hele den ekstruderingen her seg. Og så vil jeg ha en taper på den, og det er minus 20%. Da kan vi se her nå, at den matcher helt overens med den master-sketsjen. Minus 20. Ok. Da tar vi den her. Extruder. Up to object. Der. Taper. Minus 10. Ok. Sånn, da var det siste. Tannbørstehodet. De tre her. Extruder. Distance er up to object der. Vi må passe på at operasjonen er new body, og så kan vi ta en taper på minus 10. Supert. Da er vi faktisk ferdig med alle ekstruderingene. Da skal vi gjøre en spennende operasjon. Så jeg gjemmer alle sketsjene her nå. Skal vi se. Der. Kan jeg godt gjemme canvasen også. Så ser vi at vi har nå 3 bodies, og vi skal ta en loft fra herfra til der. Så trykk på loft. Den til den. Og i og med at vi nå gjør dette på ting som er tilknyttet noen surfaces her, så kan vi velge kurvatur på begge to. Da forholder den seg da til de tilhørende surfacene på måten her. Og i tillegg til det, så kan vi velge, skal vi se, hvor mye den skal forholde seg til de forskjellige. Så det er en faktor på begge to her. Så da skal vi prøve å få matcha den opp litt mot canvasen, skal vi se. Litt tilbake. Det her er ganske bra. Litt mer. Der. Ok. Det er viktig å avslutte med litt stil, så la oss tegne noe som ser ut som busten. Da kan jeg ta en sketsj i det planet. Da kan jeg godt tegne bare et par millimeter innenfor her. Og så ekstruderer vi den. Da sier 11 millimeter da. Og en liten taper utover. 5 er fint. Ok, til slutt i prosjektet så skal vi lage fillets for å finne avrundinger på dette plastikkproduktet. Det ser ut som det er rundt litt under 1 millimeter da, som er filetene som er brukt i denne her støpeformen.
Ok, så vi kan begynne med den her. Velger jeg den, så velger den hele videre, for den har på Chain Select, så den velger hele der. 0,8. Og så kan man faktisk legge til alle stedene i samme formen her. Så toppen på dette hodet har litt annen form, men den er ikke den helt vanlige filleten. Den er liksom litt flatere. Så det skal vi jukse til egentlig med en litt chamfer og fillets. Og dette er ganske greit, i og med at vi ikke har bindet bodyene sammen, så er det en egen body som er den her. Så da kan jeg ta den, og så kan jeg bruke chamfer, og da velger jeg to distance, så skal den litt ned her, og litt inn der. Cirka midt på sånn, cirka ned der. Så den som går nedover, den kan være på 1,5. Den som går innover kan være på 2,5. Ok. Og så skal vi avrunde den her kanten. Den kan være nesten helt ut. Den ser cirka sånn her ut. 6 millimeter. Ok. Og så skal jeg avrunde den her kanten. Da får vi en ting som ser sånn her ut da. Ok. Så den kan være på 1 millimeter. Litt sånn flatere formen på måten her. Neste steg på agendaen, det er å ta et liten titt på hva du har fått til, og være litt stolt over deg selv. Dette er et fint prosjekt, med en fin og presis form. Jeg synes at hver gang man er ferdig med et prosjekt, ta et par minutter og lag en liten rendring av det, så holder du motivasjonen oppe, og så blir du flinkere og flinkere til å rendre også. Vi skal lage en liten lay flat av den her. Så første jeg gjør, det er å åpne appearances, det er A. Så finner jeg plastic. Plastic matte her er fin. Legger den på disse to bodyene. Kan jeg ta den til. Kan jeg ta grey da. Der, og så der. Skal jeg gjøre den her om til litt sånn grønn. Grønn bust er fint. Og den her litt mer turkis da. Og sånt nå. Skal vi se litt mindre farge. Der tenker vi har den. Ok. Og så skal vi over på render. Da tenkte jeg det hadde vært fint med en rendring rett ovenfra sånn. Her har vi den. Og da må vi også sette opp rendring, og da er det 16,9 her. Og så kan vi sette den til å være, skal vi se, environment. Kan vi gå over til enten field eller plaza. Field her. Og så tar man og justerer litt på dette, slik at du får det fra naturlig vinkel. Det er jo alltid naturlig at lyset kommer ovenfra. Så kanskje sånn, kanskje. Det ser bra ut. Så skal jeg ikke gjøre mer avansert rendring enn at jeg tar og setter på den her, og venter 1 minutt, for å se hvordan det ble. Fint, da har jeg faktisk en liten rendring av det her. Så jeg saver den. Så kan jeg lage kanskje en liten til. Kanskje noe sånt nå. Da vil jeg gjerne få gratulere deg med flott gjennomført prosjekt. Det som er ekstra stilig med denne måten å jobbe på, er at du kan gå nå helt tilbake til start i første skissen, sideskisse.
Du kan forandre på dimensjoner, du kan forandre på vinkler, og modellen da vil oppdatere seg, og du får helt ny versjon av tannbørsten.